Kanskje den skikker nå. Så sier Toller, nei, den er beslaglagt og sånt og sånt. Ja, men søster, vi skal til Spania, kan du ta meg tilbake igjen? Jeg skulle reise til Spania 3 dager etterpå. Så den som måtte inn på Tolleren og hente den spekeskinken og ta med meg til Spania, det var meg. Nei. Og 2 måneder etterpå så kjørte jeg han hjem i bil. Så den spekeskinken 2 turer til Norge før vi spiste. Skal du teste den nå? Ja, må du det? Ja, de er effektive, de der. Ganske fikst da. Det var sånne som vi fikk hos Stor Dere Kristian. har Vi jo aldri gått fikk to det år først. før. Har dere sånn? Ja, Ja, sånn, ja. ok. Det vi fikk, det var noe sånt å montere på. Superbatteri. Nei, den sto i et